Da vil jeg begynne med å lese Johannes 1, 14. Og det jeg kalte det lille budskapet mitt i dag, det er: hvordan skal vi feire Jesus? Halleluja. 30. desember 2008. Skal vi se. Johannes 1, 14. Og det er en fortsettelse av det som Ørli har snakket om. Og der står det i 1.14: ordet ble kjøtt og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet, den herlighet som den enbårne har fra sin far, full av nåde og sannhet. Så ordet ble født full av nåde og sannhet. Altså, sannheten kom med Jesus Kristus. Og det som jeg tenkte på, det er: hvordan kan vi feire Jesus sannheten? Og det jeg tenkte på, skal vi feire når vi feirer Jesus, sannheten er kommet til jorden. Sant? Hvordan skal vi feire sannheten? Skal vi feire sannheten med å lyge? Med å begynne å lyge? Eller skal vi feire sannheten, Jesus Kristus, med å blande sannheten sammen med hedenske avgudstradisjoner, og feire Jesus med sånne ting? Eller skal vi feire sannheten med å vandre i sannhet? Hvordan tror vi at Jesus vil at vi skal feire han, sannheten? Tror vi at vil han at vi skal vandre i sannhet? At vi omvender oss fra det som er ondt, og vandre i hellighet? Jeg tror det siste. At Jesus vil at vi skal feire han med vandre i hellighet, og i renhet, og i sannhet. Da gir vi han ære. For Jesus er sannheten. Så vi feirer Jesus med å vandre i sannheten. Det står i 3. Johannes vers 4. 3. Johannes kapittel vers 4. Det er bare ett kapittel, tror jeg, 3. Johannes. Vers 4. Jeg har ingen større glede enn å høre at mine barn vandrer i sannhet. Det er Johannes som skriver. Jeg har ingen større glede enn å høre at mine barn vandrer i sannhet. Og jeg tror den gleden har Jesus også. Jesus har ingen større glede enn å høre at hans barn vandrer i sannhet. Da blir han fornøyd. Da feirer vi Jesus. Det er det han liker. At vi vandrer i sannhet. Og det samme står det i Johannes kapittel 4, vers 23 og 24. Johannes kapittel 4, vers 23 og 24. Men den time kommer og er nå, da de sanne tilbedere skal tilbe far i ånd og sannhet. For far søker dem som tilber ham slik. Gud er ånd, og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Å tilbe her, å tjene Gud, det er akkurat så tilbe han. Det står et sted i Bibelen om å tjene han. Det er akkurat som en tilbedelse for Gud. Vår tjeneste for Herren er en tilbedelse til Gud. Så vi tilber Gud, og vi tjener han i ånd og i sannhet. Ikke med løgn. For eksempel, nå hadde jo nettopp vært en fest der vi feirer Jesus, at han ble født. Men så feirer vi Jesus med en løgn. Vi har sagt at Jesus på engelsk, he is the reason for the season. Mens Jesus tvert imot aldri ble født julaften, men at det er en gammel hedensk avgudsfest til ære for solguden. Så vi begynner med å feire Jesus med en løgn. Vi begynner å lyge. Lyger til verden om at Jesus ble født. Jeg lurer på om det er å feire sannhet. Med å feire sannhet med en stor, stor løgn. Og i tillegg så feirer vi Jesus sannheten. Han er jo hellig, så Gud er hellig. Hver dere er hellig, liksom jeg er hellig. Og han er helligheten selv.
Og så feirer vi Jesus, Guds hellige sønn, med å blande han sammen med masse avgudstradisjoner og symboler. Juletre og julenisse og alt dette her, det er avgudssymboler. Det er det det begynte med, det er det, og så har vi den katolske kirken bare kristnet dette her. Men jeg lurer på om det har behaget Gud. Ja, vi får jo nådd mange med evangeliet, men vi når dem med en løgn, og vi når dem med en blanding av avgudssymboler. Og jeg lurer på om det er behagelig for Gud. Er det sånn vi skal feire Jesus? Er det sånn vi skal vitne om Jesus? Jeg så en video på internett der de kristne gikk i tog nede i Pakistan, utkledd som nisser med hvitt skjegg. Og så gikk de og priste Herren og vitnet om Jesus. Men er det den måten vi skal vitne om Jesus? Med å kle oss som avguder? Med å sette opp avgudssymboler i våre kirker? Som juletreet er jo et gammelt avgudssymbol til ære for Baal, solguden. Og så den kristne, katolske kirken, arvet kristne denne tradisjonen. Er det sånn Gud vil at vi skal feire han? Jeg tror ikke det. Men jeg tror det at vi feirer Jesus. Altså, hvem er det som er løgnere? Hvem er løgnere? Jo, det er djevel. Han er løgnere. Så kan vi blande Jesus sammen med en stor løgn? Vel, jeg liker det ikke. Jeg liker ikke at vi lyger i vår vitnesbyrd om Jesus. Da gir vi ikke et eksempel på at Jesus er sannheten, at vi skal vandre i sannheten. Nei, vi gir et eksempel på at vi bare lyger som det renner av oss, og så vitner vi om Jesus mens vi lyger. Det er en blanding av flere ting som ikke kan være så behagelig for Gud, tror jeg. Men Johannes sa det at han delte seg over at han så at hans barn vandret i sannhet. Og hvordan skal vi feire Jesus som kristne? Jo, vi feirer Jesus når han kommer, sannheten kommer. Hvordan vil jeg feire Jesus? Jo, jeg vil feire Jesus når jeg omvender meg. Fra løgn, fra ondskap, fra synd og fra avgud. Det var en fra Nepal som skrev til meg på internett. Og så jeg skrev om julefeiringen, så skrev jeg, jeg forstår dette 100%, for han var kommet fra hinduismen. Og der tilber de trær og steiner og alt mulig. Så han forstår utmerket godt dette med juletreet, at det er ikke... at det er et gravgudsen. Men altså, vi feirer Jesus med å omvende oss fra det urene, fra avgudssymboler, fra løgn, til å vandre i sannhet. Da vil vi gå foran med et godt eksempel og lede mennesker, andre mennesker, til å vandre i sannhet. Ikke å vandre. Så nå vokser vi opp med at ikke å vandre i sannhet. Det er ikke nødvendig å vandre i sannhet. Vi skal vandre i en løgn. Vi blander sammen det ene, avgudssymboler og kristentro og alt dette her i en sammensurium, og så tjener vi Gud på den måten. Nei, jeg vil i hvert fall tjene Gud med å omvende meg fra synd, fra falskhet og løgn. Og det står det i Markus 1,15. Markus 1,15. Jesus sa... Markus 1,15. Jesus sa, tidens fylde er kommet, og Guds rike er nær. Omvend dere, og tro på evangeliet. Det er det Gud vil vi skal gjøre. Omvend oss, og tro på evangeliet. Så tro på evangeliet, det innebærer å omvende seg. Altså vi omvender oss fra alt annet, fra all løgn, all falskhet, all synd, til å følge Jesus. Amen? 100%. Det er det vi gjør. Det er det vil si å tro. Tro er ikke en passiv tro der vi bare tror at Jesus døde på korset, og så får vi nøde.
nåde liksom, og tilgivelse bare på grunn av en passiv tro. Nei, når vi kommer til tro på Jesus, så omvender vi oss til å følge ham. Sånn? Da får troen liv, for en tro uten gjerninger er en død tro. Men når vi handler på troen og begynner å følge Jesus av hele vårt hjerte, da får troen liv. Da får vi rettferdighet. Da får vi den hellige ånd. Da får vi evig liv. Altså, bare tro på Jesus, at han døde på korset, men så fortsetter jeg å leve som verden, og hore meg, og drikke meg full, og feste, og alt som vanlig før. Altså, da kommer troen meg til ingen nytte. Men vi får tro, det er ikke det at vi blir perfekte, men at vi omvender oss av hjertet til å holde oss til Jesus. Akkurat som et ekteskap. Altså, når vi vil bli gifte oss, så omvender vi oss fra å date andre menn til å være tro mot den vi gifter oss med. Vi blir ikke perfekt når vi gifter oss, men vi blir trofast mot den vi gifter oss med. Det er hjertet Gud vil ha. Halleluja. Og så det tror jeg, sånn føler jeg at jeg vil feire Jesus. Jeg vil feire Jesus med å vandre i sannhet. Jeg vil feire Jesus med å omvende meg. Og jeg vil feire Jesus med å bli helliggjort. Ved hellighet så feirer vi Jesus. For Jesus er hellig. Gud er hellig. Og det står i 1. Peter 1. 1. Peter. Kapittel 1. Vers 15-16. Men slik han som kalte dere er hellig, skal også dere være hellige i all deres ferd. For det er skrevet, dere skal være hellige, for jeg er hellig. Halleluja! Og i 2. Korinterbrev 6, 14-18. 2. Korinterbrev 6. Vers 14-18. Andre Korinterbrev 6, 14-18. Dra ikke i fremmedåk med vantro, for hvilket fellesskap har rettferdighet med lovløshet, og hvilket samfunn har lyset med mørket? Hvilken samklang er det mellom Kristus og Belial, eller hvilken delaktighet har en troende med en ikke troende? Og hvilken enighet er det mellom Guds tempel og avguder? For dere er den levende Guds tempel. Som Gud har sagt, jeg vil bo hos dem og vandre iblant dem. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Derfor kom ut fra dem og vær adskilt, sier Herren. Rør ikke det som er urent, så skal jeg ta imot dere. Jeg vil være far for dere, og dere skal være mine sønner og døtre, sier Herren, den allmektige. Det er Guds ønske, at vi går ut, skiller oss fra, ikke rører ved det som er urent. Gud vil at vi skal være hellige. Gud vil at vi omvender oss. Gud vil at vi vandrer i sannhet. Og så, hvordan ellers feirer vi Jesus? Jo, vi feirer Jesus ved å gi ære til hans skaperverk. Så står det i 1. Mosebok 1.1. 1.1. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Altså, det Gud har skapt er fantastisk. Og Gud vil at vi priser han og takker han for det han har skapt. For sånn som han har skapt det. Altså, og ved å studere Guds skaperverk, så kan vi utforske the wonders of it. Hvordan sier jeg på det på norsk? Det underbare ved Guds skaperverk. Altså, hvis du studerer en plante, hvis du studerer et atom, hvis du studerer et kromosom, hvis du studerer altså hva er det, steiner og alt, men du begynner å oppdage det underbare, det mektige skaperverket til Gud. Og så priser du han for det. Jeg tror det gir han ære. Fordi vi takker Gud og ser storheten i Gud gjennom det som han har skapt. Det tror jeg Gud har behag i.
Gud vil at vi skal studere det. Men ved å fornekte det virkelige verden, ved å fornekte sannheten, så tror vi på løgn. Vi sier, nei, Gud har ikke skapt jordkloder, eller måner, eller solen. Jorden er flat. Sånn at, det finnes ikke måne, det finnes ikke sol, det finnes ikke noe univers. Men det finnes bare en glasskule over verden. Det er jo å fornekte Guds skaperverk. Gjennom at en tror på løgn og oppspinn på internett, kanskje. Så fornekter en det som Gud har gjort. Jeg tror ikke at det gir glede av Gud ved at vi fornekter det han har skapt. Men å ære Gud og takke han for det han har skapt. For at han har skapt det sånn som han har skapt det. Og at vi studerer det han har skapt. Og gir Gud ære og takke og priser Gud. For hans storhet gjennom det som han har skapt. Slik som han har skapt det. Det tror jeg gleder hans hjerte. Men hvis vi fornekter den virkelige verden, reality. Gjennom å tro på en løgn. Så holder vi oss egentlig med den onde. For han er en løgner. Han vil ta vekk Guds ære for det som han har skapt. Han vil forandre på alt. Han vil fornekte Guds skaperverk. Han vil fornekte sannheten. Han vil fornekte det underbare i å granske Guds skaperverk. Han forteller at det finnes ikke. Altså, det finnes ikke vitenskapsfolk. Det finnes alt det de sier er løgn. Altså, da fornekter vi Gud, Guds skaperverk. Men det tror ikke Gud. Vi holder oss derimot til en løgn. Og det er farlig. Jeg tror det er farlig. Og der må vi være forsiktige. Det gir ikke Gud ære. I stedet for gir vi ære til djevelen, som er en løgner. Som en vil fornekte Gud. Han vil fornekte Guds skaperverk. Det storheten i det Gud har gjort. Og sier at Gud har ikke gjort noe så stort. Johannes 25,2, så står det, nei, i ordspråkene 25,2. Ordspråkene 25,2. Det er Guds ære å skjule en sak, men kongers ære å utforske saken. Og så det er Guds ære, og det er på en måte sånn Gud har gjort det. Gud, han har skapt noe, så har skapt ting så stort. Og han har skapt de små ting så finurlig stort også. Når du graver i dybden av det, nedover eller oppover, så vil du finne storheten i Gud. Altså, men på en måte så skjuler han det for oss, så vi ikke ser storheten i det med en gang. Men når vi begynner å granske det, så begynner det å bli større og større hva Gud har gjort. Vi begynner å granske menneskekroppen. Så finner du for eksempel ut hvor finurlig og utspekulert, ufantastisk det Gud, hvordan Gud har skapt oss. Sant? Og det samme gjør det med å utforske universet. Med stjernekikkert, og jo mer du sterkere kikkert du får, jo mer du kan utforske og utregne ting og avstand og sånt, så blir jo Gud større og større av å forstå dette her. Og det samme med å gå inn med mikroskoper i de små ting, så vil du finne ut storheten til Gud. Men djevelen, han vil veske ut dette. Han vil ikke at vi skal tro på noe av dette her. Han vil veske ut Guds storhet og få oss til å tro på en løgn og fantasi og konspirasjonsteorier og alt mulig. Dette vil djevelen, han er en løgner, og han vil at vi skal tro på løgn. Og det gir ikke Gud ære. Når vi tror på løgn og velger å fornekte Guds skaperverk sånn som han har skapt det, så fornekter vi det Gud har gjort, og hans storhet og hans kraft. Og vi gir ære i stedet for til djevelen selv, for han er en løgner. Og det vil du lese i det siste skriftet, det vil du lese i Johannes 8, 44-46. Johannes 8. Johannes 8, 44-46.
Dere er av deres far djevelen, og dere vil følge deres fars lyster. Han var en morder fra begynnelsen av, og står ikke i sannheten, for det er ingen sannhet i ham. Når han taler løgn, taler han ut fra sitt eget, for han er løgner og løgnens far. Men fordi jeg taler sannheten, tror dere meg ikke. Hvem av dere kan overbevise meg om synd? Hvis jeg sier sannheten, hvorfor tror dere meg ikke? Den som er av Gud, hører Guds ord. Den som hører ikke, men dere hører ikke fordi dere ikke er av Gud. Amen. Det var noe bare det. Så, men jeg tror i hvert fall det at vi gir Gud ære ved å holde oss til sannhet. Ved å vandre i sannhet. Ved å omvende oss. Ved å vandre i hellighet. Ved å være adskilt fra det urene. Ikke blande ting sammen. Vi feirer Jesus gjennom å gi ære til Gud for det han har skapt. Ved å granske hans skaperverk. Jeg tror det gir han ære. For Gud har skapt noe. Det som han har skapt, det er sannhet også. Det er også sannhet, for det er Gud som har skapt det. Og når vi rører og tar på det, så er det Guds skaperverk. Det er ikke bare Guds ord som er sannhet, men det Gud har skapt er også sannhet, for det er han som har skapt det. Alt kommer fra Gud. Han er begynnelsen, han er enden. Og så lenge ting er i enighet med Guds ord, så er det sannhet. Altså, vi finner og forstår mye mer av Gud og av Guds ord ved å granske det Gud har skapt. Halleluja. I Jesu navn så takker jeg deg, Herre Jesus, og vi priser deg for din storhet, for ditt ord, i Jesu Kristi navn. Amen.